om jeg er en seksuell person, både ja og nei, som privatperson, så synes ikke jeg er det. Men som, når jeg jobber som modell, så er det liksom det at man skal se sexy ut og se veldig tiltrekkende ut, da. Prostitusjon og porno henger jo sammen av natur, fordi prostitusjon er å betale noen for å utføre seksuelle handlinger. Og hva er porno? Det er å betale noen for å utføre seksuelle handlinger med et kamera. Ja, de reaksjonene på bildene mine er alt fra «Wow, du er pen! Kan jeg få nummeret ditt? Jeg har lyst til å runke til deg!» Jeg skjønte at jeg var feminist sånn på ordentlig i 2013, da jeg var på en debatt om voldtekt på Litteraturhuset. Jeg fikk et litt sånn ordentlig forhold til at dette er noe som angår meg, og det angår deg, og det angår oss her nå i verdens mest likestilte land og alt det der. For per i dag så påvirker kjønn alt du tenker, alt du opplever, alt du gjør og alt du er. Og det hadde ikke vært et problem i seg selv hvis vi ikke konsekvent hadde vurdert det ene kjønnet som bedre enn det andre. Så det er jo helt fantastisk at så mange engasjerte folk har kommet hit i dag på så kort tid. Jeg er her i dag fordi nå starter vi FI i Oslo. Så dette er skikkelig spennende, fordi vi har satt så lite stemme på et feministisk parti i Norge. Og nå endelig så begynner det å skje ting. Vi har 9 personer som har meldt seg som toppkandidater på lista, og det er kjempebra! Det å være en feminist innebærer at du er mot alle typer diskriminering, og at du er spesielt imot diskriminering på grunnlag av kjønn. Så kanskje kan du si at feminister er mot seksisme, diskriminering på bakgrunn av kjønn. Så det er ikke noe mannehat involvert, og ikke noe sterkere krav enn det. Du skal bare få likestilling. Herregud, vi må ha et ungdomsparti når vi først har et voksenparti også. Ja, du vet at feministene i Sverige er jo det tredje største ungdomspartiet. Kjenner du? Nei, så jeg har et stort tro på et ungdomsparti som du burde være en del av. Jeg har faktisk... Åja, hvis det blir ungdomsparti, så har jeg så lyst til å være leder for det. Ja. Kvinner og menn er likestilte i Norge i dag på papiret. I virkeligheten, helt annen historie. Helt annen historie. Det som ungdommen på en måte blir tiltrykket av med feminismen er at den kritiserer det kroppsbildet og det skjønnhetspresset. Og det tror jeg er en inngangsport for veldig mange inn i feminisme. Ja, herregud. Voldtekt. Ja. Ja. Om det er behov for feminisme i Norge er et sånt spørsmål som, som feminister bare dæver av. For er, du kan liksom ta ett blikk på hvilken statistikk du måtte ønske, enten det er arbeidsliv, eller vold, eller psykisk helse, så kommer kvinner dårligere ut på alt. Selvfølgelig trenger vi feminismen. Altså, alt det arbeidet vi gjør er jo også til menns beste. Det er jo til alles beste. Det er derfor vi gjør det. Det er ikke så interessant hva som gjør oss forskjellige. Det som er interessant er hva som gjør oss like, hva vi har til felles. Nå driver jeg og tar noen selfies til Skanna Byris-bloggen min. Nå tar jeg en sånn setting hvor jeg har på litt sånn sexy nattøy, da. Fordi det jeg gjør når jeg tar bilder er jo rett og slett bare for å gi leserne mine en litt sånn innblikk på hverdagen min. Og ja, så den er liksom nettopp stått opp, og så kan gi dem litt sånn fantasi på det, da. Det blir nok godt voksne menn som leser bloggen min. Fordi Skanna Byris er jo et konsept hvor det er sexy og lekent, og men liker jo sånt, da, tenker jeg. Jeg er veldig glad i hvordan sånne anime-jenter ser ut, da. Liksom, du vet, den der uskyldige, men sånn, samtidig sexy-looken, da. Så det er liksom det jeg prøver å gjenskape, da, med å ha lyst hår og sminke meg med litt sånn store øyne og sånt, da. Neste prosessen er da at jeg bare plukker ut et bilde hvor jeg synes er best, da, og legger ut på bloggen min. Jeg liker å spille på sex, fordi jeg synes det er gøy og det jeg driver med, og jeg er veldig glad i oppmerksomhet, da. Når man spiller på sex, så kan man gjerne gi feil inntrykk på folk, da, på hvordan person man er.
Ja, de reaksjonene på bildene mine er alt fra «Wow, du er pen», «Kan jeg få nummeret ditt?», «Jeg har lyst til å runke til deg», og alt det der, liksom. Så det er litt mye forskjellig, da, reaksjonen jeg får. Ja, jeg ble jo fornøyd med det ene bildet nå, så jeg skal legge det ut på Scale & Beauties nå med en gang. Scale & Beauties er en blogg, utterslett, med hvor jenter bare legger ut bilder av hverdagen. Og så er det i tillegg VIP-bilder, da, som bare folk som har kjøpt sånn abonnement og sånt kan se de bildene. Da. Og de VIP-bildene er som regel litt drøyere enn de normale bildene som hvem som helst kan se. Da. Det er bare som regel toppløse rumper. Det er aldri noen musebilder. Pornokultur er et begrep som feministene har tatt i bruk relativt nylig for å beskrive dette storstilte fenomenet hvor det er seksualiserte, nakne og ofte objektiviserte kropper rundt oss overalt. Ja, det spotted. Det tar liksom ikke så lang tid før man ser noe. Vi har gått rundt i byen i 5 minutter, og nå har vi noe allerede, så det er absolutt overalt. Jeg tror det er skadelig at unge mennesker blir så utsatt for pornokultur som vi blir i dag, fordi det er liksom snakk om 24 timer i døgnet. Det er veldig sånn 50-talls kjønnsstereotypier som fortsatt er ute og går. Kvinner har ikke noe på seg, og menn har alltid kontroll. Det var Ottar som startet en egen kampanje som heter Stopp pornokulturen. Det er egentlig bare en måte å bryte det bildet folk ser når de ser reklamen. Og så stopp pornokulturen. Å, dette er pornokultur. Kanskje dette ikke er bra? At du rett og slett bare skaper den lille mentale fartstumpen før folk aksepterer det de ser. Da. Bjørn Borg gjør det der hele tiden. Jeg har ikke sett en Bjørn Borg-reklame de siste 5 årene som ikke har nakne, supertrente mennesker på. Så jeg har ikke noe dårlig samvittighet for å ordne opp i det her. Det som er bekymringsfullt med at det er så overalt opp i ansiktet ditt hele tiden, er at unge som ser det, kommer til å tro at det er de det er noe galt med, når de eneste menneskene de har sett avbildet er sånne perfekte glansbilder med struttende magemuskler og kjempepupper og langt hår. Det er en dritvanskelig kamp vi påtar oss, men vi kjemper jo for det som er rett. Vi må jo det. Så jeg tror det har noe å si. Done and done. I dag skal jeg på fotoshoot med Lille Frekke sammen med Helmer Foto, som er en utrolig flink fotograf. Settingen blir en båt, så det blir litt sånn sailor-tema, da, tenker jeg. Hei! Takk for sist! Ja. Velkommen! Velkommen. Hei. Bra å se deg igjen. Ja. Gleder du deg, eller? Gleder meg kjempe mye. Ja. Da blir det morsom fotoshoot på havet. Ja. Jeg er jo modell for Lille Frekke også. Og da er det stort sett fotoshoots vi driver med. Lille Frekke er jo en nettbutikk som rett og slett selger litt frekke ting. Da. Sånn undertøy og seksleketøy. Og men det blir moro, da. Ja, jeg gleder meg kjempe mye. Det gir meg selvfølgelig bedre selvtillit å stille meg på shoot og sånt. Da, fordi man føler seg litt som en annen person når man står på og tar bilder. Da. Fordi det er litt sånn, man kan tenke litt at det er rollespill, da. At man skal posere og være sexy og sånt. Og jeg er jo ikke det til vanlig. Jeg er jo helt vanlig person. Det blir moro det her da, Melanie. Jeg har med meg mye forskjellige klær. Den er fin. Bikini. Veldig liten bikini. Med den oppmerksomheten jeg får fra Scanobyrus, så er det med på at jeg kan bli mer kjent. Da. Jeg har jo veldig lyst til å bli kjent, fordi det er det jeg alltid har drømt om siden jeg var barn. Da. Jeg ønsket å bli glamourmodell siden 7. klasse, fordi jeg hadde Lena Alexandra som forbilde. Da hun var glamourmodell, så var hun supersexy og hadde sangen sin «My boobs are okay». Og jeg synes hun var så morsom og en god forbilde. Det finnes selvfølgelig mennesker som synes det er fysj-fysj med det jeg driver med, da, eller andre jenter for så vidt. Men sånn er det bare, for man kan jo gjøre som man vil. Og en ganske liten bikini til. Å, herregud. Det blir jo knallbra. Ja. Å, herregud. Dette blir bra, dette. Det må jo bli bra, det. I dag er det en demonstrasjon utenfor Stortinget hvor vi skal demonstrere for rettferdighet for trafficking-offere.
Så da skal vi stå utenfor Stortinget og skal beholde appeller og sånn. Så vi sier hva vi mener om den saken. Rettferdighet for trafficking ofre oppholdstillatelse nå! Det er egentlig veldig gøy å være på demonstrasjoner, fordi man gjør noe veldig stort, og man får masse oppmerksomhet, og det er veldig synlig, og folk slutter seg til demonstrasjoner og sånn, så det er egentlig kanskje favorittaktivistformen, demonstrasjoner. Vi krever oppholdstillatelse. Vi krever at politiet setter i gang med etterforskning av menneskehandelssaker. Jeg føler at vi blir ganske tatt på alvor, egentlig, og mange av de som skal holde appeller er jo tross alt politikere. Men altså, du kan jo selvfølgelig ikke vedta en ny lov hver gang noen stiller seg opp foran Stortinget og mener noe. Håndhev sexkjøpsloven bedre! Hjelpetiltak! Håndhev sexkjøpsloven bedre! Hjelpetiltak! Ja, jenter, da det rigget foran i baben. Klar for slutt? Yes. Og den her nå, så da prøver vi å få det litt lekent. Litt sånn der, hei hei, jeg er sånn der, sjøbabe. Jeg synes samfunnet vi lever i har mye fokus i sex, da. Det er sånn, hvor enn vi går, så ser vi liksom plakater som er veldig sånn, nude, og altså, vi ser jo de der bikini fra H&M og sånt, da, de der plakatene i Oslo City for eksempel. Altså, det er jo nakent, og poseringen er jo veldig sexy og sånt. Jeg tror ikke det skader meg med at det er så mye sex rundt i reklame og sånt, for jeg er jo vant med det. Sånn, ja. Der har vi den. Nå er det jo kjempekult, for nå har vi en seilbåt som ligger i bakgrunnen for oss. Den er helt strålende. Når jeg jobber som modell, så føler jeg liksom at man skal være bevisst på hva man gjør, da, og føle seg komfortabel i alt man gjør. Og så lenge man har sine grenser og vet hvor man står, da, så går det bra. Liksom. Jeg føler jo jeg har kontroll over alt jeg driver med. Da. Jeg setter meg selv i mine egne grenser og vet hvor jeg skal stoppe og sånt. Da. Sånn, ja. Der har vi nøte. Når jeg hører ordet pornokultur, så tenker jeg da er det liksom damer som eller liksom, da tenker jeg på mer sånn sex og sånt, da. Liksom, da jenter som liksom viser seg ned til, og litt mer sånn der, da. Yes, og så slipp opp munnen litt. Bra! Kjempebra! Genialt! Og så en liten halvfigur der, så. Yeah! Der har vi den! Super! Bra! Men jeg ser liksom tankegangen, det de tenker rundt på at for eksempel yngre jenter ikke skal gjøre det. Da. Fordi man setter seg litt i sånn vanskelig situasjon. Da. Det har forandret seg ganske mye i forhold til når vi vokste opp. Det har det. Det har det absolutt. Det er mye mer fokus på kropp nå. Ja. Det ser du jo på alle skjønnhetsklinikkene som blomstrer opp også. Så at det er blitt et seksualisert samfunn i mye større grad enn det var, det er det ingen tvil om. Så det er på godt og vondt, tenker jeg. Ja. Da er vi klar med det antrekket. Skal vi prøve neste? Ja. Skal vi gå og skifte? Yes, nytt antrekk. Jeg er veldig glad i kvinnekropp, i alle fasonger og alle puppestørrelser. Hvis jeg for eksempel ser en reklame av en halvnaken mann eller halvnaken kvinne, så plager ikke det meg. Jeg synes det er helt greit, liksom. Å være ung norsk jente i dag har sine fordeler, og det har sine ulemper. Vi er jo tross alt et veldig likestilt land, og det er veldig mye vi tar for gitt som kvinner i andre land kan drømme om. Når jeg hører ordet oljebarna, så tenker jeg rike barn, fordi det er liksom, olje er jo kjent til å være dyrt, liksom. Mine fremtidshåp er selvfølgelig at alle skal kalle seg feminister, og at ingen skal kjøpe sex, og at internasjonal solidaritet med de som har det vondt skal være en selvfølge. Vi må jo bare håpe at gode vilje vil seire. Jeg synes å leve av å spille på sex stort sett ikke har så mye sånn effekt i meg, da. Jeg er så vant til å gjøre det, liksom.